Gunnar Gunnarsen jager sin fjerde rake seier i løpet av vinnet tre år på rad nå. Kjører ni cash, ok. Vi har det mer, 100 meter igjen til start. Vi I gang med Wimbledon Starby, det åpner dårlig for to Greyhound Destino som galopperer. En Ackermann, tre Diabro BR, de kjappeste til å begynne med. Fem foto la vekk. Det godt I gang, det blir nummer fire, Ultimate Photo først til T1, har nærmest seg en Ackermann, deretter fem foto la vekk. Via sporene kommer nummer seks, Malkin. Deretter 3 Diablo BR, bak den 10 Eltor BR, bak den I Cash OK, og bak den nummer 12 Canadian Earls. 3 Diablo BR på vei frem. 4 Ultimate Photo der fremme, 3 Diablo BR opp utvendig. Litt energisk så langt 4 Ultimate Photo, åpner det første 5 meter, 13.8. 200 igjen, 4 Ultimate Photo, under press av 3 Diablo BR, som så overtar. 3. Sterien Ackermann, 4. innvendig på nummer 5, Photo Lavek. Utenrygg havner igjen 6, Malkin bak den til Eltor Beyer, bak den I Cash OK, bak den til All Canadian Rolls. 3 L Diablo BR der fremme, 4 Ultimate Photo I ryggen, bak den 1 Ackermann, bak den 5 Photo Lavek. Utenrygg 6, Malkin bak den til Eltor Beyer, 50 innvender på 11 Lite BR, bak den 7 Hikko Depu. Deretter utenfor den nummer 12 Canadian Rolls, og så til Kicking Classing har trøblet til å begynne med. Vi ser ikke bak feltet. 14-3 de første 1000. Vi har 1500 meter igjen av Armlos Darby med 3 L Diablo BR der fremme. Det handler om favoritten av Max I 4 Ultimate Photo. Bak den I Ackermann, bak den 5 Photo la vekk. 6 Malkin uten rygg til Eltor og BR bak den deretter. Nick Cash OK som Max I 12 Canadian Rolls. 15 innvendig for 11 L Lite BR bak den 7 I gode pu. Det de 10 som igjen I Armlos Darby. Det drøy runden igjen av VG, Norsk Trav Darby, åpen klasse varmlods med 3 L Diablo BR I føringen. 3 L Diablo BR runden igjen, 4 Ultimate Photo fortsatt I ryggen bak den igjen. Ackermann uten rygg 6, Malkin bak den til Eltor BR bak den I Cash OK bak den 12 Canadian Rolls. 3 innvendig fortsatt for nummer 1 Ackermann. Fortsatt bak den nummer 5 Photo la vekk, bak den igjen nummer 11 Elite BR og... Vi på siste langsiden, 6 Malkin nærmer seg litt lederen I hans spor. Fortsatt Jan utvendig til Eltor og BR bak den I Cash OK. De klare til angrep, men det 3 Hell Diablo BR. 2000 de går etter 14-5. 3 Hell Diablo BR, så til Eltor og BR på vei frem. I Cash OK blir du med I tolken I din rolls ut I sporen inn på den siste svingen. 3 Hell Diablo BR. 4 Ultimate Photo I ryggen, til Eltor og BR opp utenfor den. Deretter via sporene I Cash OK, via sporene tolken I din rolls. 3 L Diablo BR, 9 Cash OK kommer via sporene, 4 Ultimate Photo ut I hans spor. Deretter Eltor og BR som trekker seg, fortsatt 3 L Diablo BR, har lengt til 4 Ultimate Photo, lenger ut kommer 9 Cash OK. 3 L Diablo BR fortsatt, 9 Cash OK kommer utenfra, 3 L Diablo BR, 9 Cash OK, 3 L Diablo BR, 9 Cash OK nærmer seg, 9 Cash OK, Gunnarsen jager sin fjerde, 9 Cash OK nærmer seg, 3 L Diablo BR samsvarer, 3 L Diablo BR sklir ifra, Frode Hamre både blant I varme og de kalde. 3 L Diablo BR foran 9 Cash OK, tredje 4 Ultimate Photo.